mindre ta bil av. Ja, ny bil, ja. Ferrari, vet. Nei, jeg klarte, jeg hadde ikke noe handling whatsoever. Hvilken bil var det? GT? Har det! Nei. Ja, for GT. Kalte du nettopp en GT? Nei, for GT. Ja, for GT. For GT. Bitch! Da. Ja, ja. Nei, jeg klarte, jeg hadde ikke noe handling whatsoever. Jeg vet ikke. Hvilken bil var det? GT? Du gjør det samme. Har det! Nei. I don't even know anymore. Jeg krasjede av henne. Ja, for GT. Du har den. Ok. Kalte du nettopp en GT? Nei, for... The jokes, sier vi. Please play nice. Det får jeg inn snart. Jeg vil ikke. Hvor skal du nå? Jeg har for stor fart til å svinge. Du må bruke brekket. Jeg kan faen meg hoppe med bilen. Ja, hvis du putter brekket og går til siden? Ja. Hvor er dere da? Hæ? Hæ? Vi har den. Eller? Det er en Ferrari. Det er en Ferrari. Ikke min Ferrari. Ta Ferrari! Den! Fuck deg. Åh, jeg må egentlig skru av netgraf, net... Ta den Ferrari'en på den, ikke spørs. Hæ? Den Ferrari'en der, jeg tar gul. Oi, Ja, da har Fredrik den da, så da er den nyeste spilleren. Ja. Ja. Jeg gikk rett til å modify. Jeg bare bytte hjula. Jeg har bare byttet hjula, ok? Ok. Ja, du har den, Fredrik. Har jeg? Ja. Jeg er også revva, da. Jeg klarte å ta en G. Jeg er så stille. Du lille skli opp. Du har den! Vi har den. Hvis jeg tar den, så har vi ikke lov til å ta den samme etter 5 sekunder. Hvem har den? Jeg har den. Inge. Vi har ikke lov til å ta samme person igjen, liksom noen 2 sekunder etterpå. Kunne vi ikke finne noen biler som sklir litt mer, eller? Nei, men det er mer morsomt å kjøre. Oi! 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 Ja, han kjørte inn i veggen, han, det. Oi! Nå er det et problem. Oi! Kan jeg gå ut og lette av bilen? Har du en Inge? Inge setter på den, da. Sånn. Han letter på, da. Nei, Jonas! Fuck you! Eller var det Inge? Hvem er den svarte bilen? Jeg er gul, Jonas. Jeg er svart, Inge og Inge. Har du wire mode installert? Nei. Jeg tror det. Du har ikke det. Og da hadde jeg satt ut filt over bilen min som snurret som stod Fredrik på. Martha, kunne jeg la farge nå? Står faen meg stille, Fredrik. Det er så jævla glatte biler, så jeg har holdt inne håndbrekket hele veien, Inge. Jeg har holdt inne håndbrekket fra... Det er kanskje derfor den er så jævlig glatt å kjøre, da. Du tar håndbrekket her, ikke sant, Fredrik? Ja, jeg prøvde å bremme... Håndbrekket er den du bruker å sladde? Jeg prøvde å stoppe... Jonas, jeg prøvde å stoppe, ok? Har du fått av bilen din, eller? Jeg vet ikke, jeg skifter tilbake hjula, oi. Ok, skal vi ta en ny bil? Ja. Ok, jeg spawner tre biler. Hvor er dere? Der er dere. De? Vi kan ikke ha samme farge nå, da. Ja. Ok, da tar vi...
Fredrik har forresten fortsatt. Han var siste mann. Nei, nå var han siste. Hva kjører du? Ok, da kjører jeg grønn. Fredrik kan. Haha, bitch! Den så du ikke komme. Det er sånn går inn på killen, liksom. Buste meg midt opp i trynet. Inge? Ja. Ikke stå bare i tro. Og gi full faen. Nå husker jeg ikke hvem av dere som var hvem. Jeg er grønn. Ok. Eller line. Du synger. Jeg kan til å treffe Inge. Inge, skal vi stå sånn her? Jeg fløtte jo så vidt. Du har den! Ok. Hvor er du, Inge? Oi. Hva faen er... Hva faen er du dere med? Er det bare greiene borti der? Hvorfor er det med noen bil her? Det er du, synes du ikke at det er du som tok den fram? Nei. Nei. Ah, herregud. I'm going in for the kill. Target for the thrill. Nei. Ut for veggen, liksom. Sprenger du bilen din, så har du nå, forresten. Ok. Det er faen meg umulig. Men det er jo Inge og stort, jeg er og loker igjen. Det er jo ikke mulig, jeg og Inge har jo tatt deg begge to. Ja, det tar meg, ja, men jeg er jo så rev at du kjører også, da. Ja, men det betyr at du har nå tatt noen. Åh, jeg fant ut hvordan man stopper. Det, hvis du holder denne bremsen og håndbrekket samtidig, så stopper du enda fortere med denne bilen her. Oi! Nei, jeg var for tregg! Woho! En, to, sånn. Nei, det er feil bil! Det er Jonas som har den, det er Jonas som har den, ikke? Ja, da er jeg opp på huet. Ja, hvis jeg er borte i Jonas, så er ikke jeg nå, vel? Jeg er klar å bombe, da. Ja, du dava, du sprang bilen. Inge, hvem bil er det? Mm. Hvem bil er det her? Fort, jo! Oi! Inge, hvem bil er det? Inge, hvem bil er det? Lamborghini. Ok, jeg velger bil. Hvor er det nå? Ok, da. Jeg kommer til midten. Ja, men det er bedre at vi har våre egne. Hvorfor det? Lambo Murci eller Lambo Diablo? Nei, vi skal prøve noe morsomt. Du ser den første under sport der. Den der 1965-modell. Ja. Men det er kanskje bare én farge. Åh, er Minin? Ja, men har den forskjellige tall da? 37. Ja, hvis jeg bruker Scars Paint Job Switcher. Ja, ok, en annen. Vi må ta en annen. Oi! Ja da! Ok. Det er Fredrik! Hallo! Det er fortsatt du som har, fordi du dabba i crash. Du kan ikke ta Inge... Oi, hva skjedde nå? Oi, hva skjer? La du merke det, Jonas? Ja. Den Inge? Jeg må bare... Inge? Ja? Ja, der da. Ok, så jeg har... Nei, hva gjorde du, Inge? Kan jeg også få en sånn rar mod, Fredrik? Åh, vi er nesten der. Det er ikke noe sånn blinke-greier. Hvorfor ikke? Bare ta et materie, en vanlig materie. Åh, får jeg ikke lov til å blinke. Ja, jeg kjører vanlig, ja da. Der, ta sånn, Fredrik. Eller kan jeg også få en full farge, Fredrik? Vær så snill. Fredrik. Mm. Vær så snill, få en kul ting. Ja, jeg prøver, men Inge kjørte over meg. Hvem bil er du av? Jeg er her, den siden av. Der da, perfekt. Inge, se på bilen. Og så tap space. Ok, Fredrik Karl.
Han krasjet og deva. Wow, ingenting ser helt så jævlig ut da. Gutta, hvis dere tar og brekker ned ganske sent, bøyer hjulene deres her. Ja. Den startet ikke like fort som en gammel. Nei, var den her? Hæ? Du har den. Det var jeg som hadde proføret, Fredrik hadde den ikke, han tok meg. Nei, han tok meg først. Nei, han tok bare det opp. Jeg tok Jonas først, men ikke. Nei. Så jeg bare har den igjen da. Oi, nei, nå har du den. Hallo! Det er fordi det var jeg som hadde den. Ja, og så var jeg nær deg, da hadde jeg den, og så tok du meg igjen. Så det er du som har den. Faen, du kan ikke forvirre meg på den måten. Det funker ikke. Du har den! Hallo! Åh, ja. Hjula mine ligger i bakken, liksom. De gjør det. Bare legger seg ned. Åh! Hallo! Ingold får kjøre rett inn ræva med han. Og da bare millimeter unna. Inge, er det ikke Fredrik som er? Jo. Ja? Ja, Inge, pass på. Hei. Jeg skal bare sitte her og loke igjen, da. Det er du som har den, da. Der er hornet! Der er hornet! Trykk H. Du har den. Ja. Vet du, jeg er ute og løper litt, grann. Hvorfor det? Skal ha meg noe å drikke. Du kan beat the drifting master. Donut på. Run, I'm back in the game. Åh, jeg har lyst til å prøve. Hjemme, ja. Hos da. Er det Inge som har den? Ja. Den her var enda verre å kjøre. Det var nærme, altså. Det var nærme. Oi, oi, nå ligger jeg litt skrått her. Hele, Jonas. Hæ? Hæ? Hele. Er det noe dere lurer på? Jeg er bak, ja. Da kommer Inge. Hva ga du på å svinge så brått, Inge? Nei, jeg er bare spant rundt, da. Nei, du driver jo. Hallo! Nei, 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 ikke noe jævlig. Oi, dere, jeg bremser så hardt at jeg valva. Jeg bremser så hardt. Jeg bremser så hardt at jeg valva. Åh, perfekt. Free kill. Ja, takk Jonas. Nei, jeg kan gå og tippe ned, men da har ikke jeg den. Nei, hvis du svinger bare hele banen brått, så gir sakte fart, så tar det fremme bare og... Åh! Bilen min! Her da! Jeg var ikke i bilen, så den telles ikke. Det er jo du som har den. Jeg vet det. Det telles ikke at Inge krasjer meg. Det gjorde du ikke uansett, den skulle hjelpe deg å flippe over. Ja, ok da. Det er genialt, bare bremse av det hver din bil. Ja, jeg vet ikke å spille nye flipper. Bilen min sluttet å fungere. Så da er det egentlig jeg som har den, at bilen min sluttet å fungere. Ok. Ja, på en måte. Han ble på en måte knust, da. Så er det jo jeg som har den, da, så... Jeg vet ikke helt, jeg, Fredrik. Du har den. Jeg har den. Nei. Nå er jeg på vanlig rød, jeg. Ja, det inngår jeg fancy farger, så går det bra.